Jeg har lyst til å si litt om språket i fysikk, og spesielt forskjellen mellom dagligtale og fagspråk, det vil si fagspråket i fysikk. Og det er sånn at i dagligtalen så bruker vi mange ord som også forekommer i fysikk. Men ofte så er det sånn at ordet i fysikk betyr noe litt annet enn det ordet betyr i dagligtalen. For eksempel, i dagligtalen så kan vi si at høy temperatur, det er et synonym til at det er varmt. Og det er ikke noe galt i å si det. Ja, nå var det høy temperatur, eller nå var det jammen meg varmt. I dagligtalen så skjønner vi det, at det betyr det samme. Men i fysikk så har vi at temperatur, det betyr ikke det samme som varme. Det kan godt være veldig høy temperatur, uten at det er varmt. Så det betyr igjen at mange krangler ved middagsbordet kunne vært unngått om flere var klar over at ett ord kan ha mer enn en betydning. Og det gjelder kanskje spesielt fysikk. Det er mange begreper som mange folk ikke vet har en annen betydning i fysikk. Og det kan føre til misforståelser i en diskusjon. Fordi, altså grunnen til at fysikk bruker ord fra dagligtalen, det er at hvis en skal finne ut av noe som helst gjennom en analyse av virkeligheten, så må en være veldig nøye med det å definere ting, definere noe veldig presist. Men samtidig så ønsker en å bruke et språk som er mest mulig forståelig for de som skal stelle med fysikk. Derfor har en lånt et og annet ord fra dagligtalen og gitt det en litt annen betydning. Mesteparten av betydningen er det kanskje, det er essensielle, men kanskje noen ting er i strid med hvordan ord blir brukt i dagligtalen. Så fysikk har lånt mange ord fra dagligtalen og gitt dem en mer presis definisjon. En slik definisjon av et ord, og logiske konsekvenser av den, kan være i strid med ordets betydning i dagligtalen. Og som en oppsummering av det her, så har jeg tenkt å føye til et punkt. Dagligtalen er ofte god nok til å tillate meningsfylte samtaler, men er ofte for vag til å tillate meningsfylt fysikk. Så prøv å huske på det her når du leser om en definisjon av et ord i fysikk som du bruker i dagligtalen, at det er ikke nødvendigvis at alle egenskaper ved det ordet vil være tilfelle når en steller med fysikk. Det kan hende at en oppdager at det ordet har en egenskap i fysikk som er veldig i strid med hvordan din oppfatning av det ordet er fra før. Men det betyr jo ikke at du tar feil. Det betyr bare at du bruker et ord på en annen måte.